skøytbreddene. Og Pamela og John og Jeremy at vi er ferdig at Hanta har i morse sønne. Nei, det har vi ikke. Nei. Ja, det er en standard, tror jeg, at man ser at det som fer inn i breiten er bare at det er osikker, at det er balansesvar. At det er ideelle, og særlig også omgang av skier, nesten. Nekva skier som kan skal. Ja, det er jeg overhovedet alltid på. Ja. Og dette er en fin mat, og Tesla har stor takk for det. Og takk for noen at jeg er veldig mat just nå. Og vi gleder oss til å gjøre det vi til borgerne, så at vi kan få det godt på sjøen. Og alt er fullt til trykka. Ja, ja. Så det er en nekst som har behov at færre av det tåret kan skjørke,